Staten Norge, som opprinnelig etablert på territoriet til to folk, samer og nordmenn, der det naturlig at vi hvert år behandler Sametingets årsmelding. Samene et urfolk som har et folkerettslig krav på et særlig kulturvern. Vi viser også til flertallet i denne komiteen, som alle unntatt Frp, viser til at Sametinget etablert gjennom sameloven for etterlove Grunnlovens paragraf 110a. Dette gir Sametinget en særstilling som folkevalgt organ med stor frihet. Sametinget har derfor også ansvar for de forvaltningsområder de tillagt og prioritering av ulike formål innenfor de rammer som til rådighet. Flertallet i komiteen har merket seg at det fortsatt uenighet mellom Sametinget og regjeringen om hvilke føringer folkerettens regler om urfolk og minoriteter kan antas å gi for departementenes arbeid med regjeringens årlige budsjettforslag til Stortinget. Det samme flertallet har merket seg at det likevel ble enighet om et sett med rutiner som skal følges i kontakt mellom Sametinget og regjeringen om de delene av statsbudsjettet som gjelder samiske formål. Flertallet ber om at det blir arbeidet videre med disse spørsmålene med sikte på å få en prosess som begge parter kan enes om. Komiteens flertall viser også til at satsingen på samiske språk helt sentral for å sikre den samiske kulturen. Vi kjent med de utfordringer som finnes når det gjelder å finne tolker, særlig til lule og sørsamisk. Flertallet mener også at Sametinget har en særlig oppgave i å bistå kommuner i det samiske språkområdet med utarbeiding av læremidler for opplæring i samisk. Komiteen var nylig på besøk i Nord-Troms og var i møte med Kåfjord kommune, som en del av det samiske språkområdet. Der ble vi gjort kjent med at Kåfjord i stor grad måtte utvikle læremidler selv og læreplaner for egen regning. Flertallet mener at Sametinget har en viktig rolle i å bistå og koordinere i dette arbeidet, og at den koordinerer seg også over kommunegrenser i det samiske språkområdet. Så har regjeringen i forbindelse med årsmeldingen sagt at den vurderer å legge frem Sametingets årsmelding som vedlegg til budsjettet med virkning fra 2012. Da vil flertallet, som fortsatt alle unntatt Frp, understreke betydningen av at Stortinget jevnlig debatterer samiske spørsmål, og viser til at behandlingen av Sametingets årsmelding årlig gir en slik anledning. På denne bakgrunn ber flertallet om at Sametingets årsmelding fortsatt legges frem som en egen sak for Stortinget. Samtidig slutter vi oss til regjeringens ønske om en raskere behandling av Sametingets årsmelding, og ber om at regjeringen fortsatt bidrar til dette. Komiteen skal også bidra, men vi klar over at det tar tid, fordi årsmeldingen skal oversettes til samisk etter at innstillingen avgitt. Så det at det vil bli en backlog her, at den vil henge litt etter, det må en regne med, men at det går an å gjøre dette litt raskere enn vi gjør i dag, det tror jeg viktig. Ellers har ikke flertallet noen merknader og foreslås at meldingen vedlegges protokollen.